Yo, wow, folkens, kom til en ny video. Nå er Rasa og jeg. Jeg ser ikke riktig. I dag så rappet Dizzy med låta Kurirer. Jeg vet ikke hvordan man uttaler det. Kommenter nede hvordan det uttales. Kurirer. Bro, det er Dizzy, man. Det er Dizzy. Fyre faen. Hvis dere vet, hvis dere har følt med på kanalen, hvis dere har vært Day One fans, dere vet vi fucker med Dizzy grov. Men ja, før vi starter, gå ned, like, subscribe, kommenter nede hva du skal rappe på neste gang. Og ja, jeg ser på start. Directed by Frame Music, okay. Nere på båten, jeg var der nere uten ljus. Mye deres munn og lepper oftere en snus. Solige strender, jeg var i trakten, tygge grus. Tenker tilbake på når jeg vil lite ut, yeah. Ljudet av skotten som ligger blant huset. Åh, hva synes jeg? Skjutt i bygget, låler i tusen. Zastna smutsig med det er susen, det er susen. Kurire, de vil ha vanga. Her ute, de er skapanga. När de ser dig, de träffar pannan. Pengar på din skalle, de samlar. Kurirer, de gillar langa. Här ute, du kan inte vanga. När de ser dig, de kommer panga. Pengar på din skalle, de samlar. Allting som går upp måste ner, även fast du inte tänker på det. Det är före så jag tänker på det. Vill du veta vad en riktig man är? Det går snabbare än Sergio man är. Oj, oj, oj. Men ni fick tillbaka det på mitt... Svenske Nishu är här. Svenske Nishu. Man fick tillbaks mig med min hål. Reser hela världen, where you been ho. Jag snurrar hela branschen, Ronaldinho. Hjärnan programmerar som en window. Jag springer hela shoppen, ingen window. Nej, det är bongo, muka, kalli som en kimbo. Han är dörst i sak. Kurier, människan blåser in då, yeah. Kurier, de vill ha langa. Här ute, de är skapanga. När de ser dig, de träffar panna. Kan du ge mig du kan inte banga. När de ser dig, de kommer panga. Pengar på din skalle, de samlar. Alla snart miljoner, snacka dalla. Men så vi med panna, panna, panna. Om de vill ha krig, hämta anna. Challa, skarin is what I need. Og Manny Flacco på prod også. Bill Shata, Manny Flacco. Dizzy Kurier. Hva mener du, bro? Hva starter med deg? Du er en god Dizzy-fan. Hva mener du om låta? Bror, du må være ærlig. Det var noe annet. Det var litt med sangen. Jeg føler det var, jeg skal si hva det var. Jeg føler det var fordi Dizzy tidligere hadde gått på litt harde drill-låter. Ja. Noen rolige, men den her var ikke mer... Det var ikke drill-låt. Det var ikke drill-låt, det var drill-låter litt. Det var mer sånn, mer... Hva skal jeg si? Det er rap-låt. Litt mer rap, litt mer etter noe pop også. Kanskje ikke helt pop. Kanskje folk bruker den på fest-låt, skjønte du? Ja. For det var mer sånn der-låt enn det var veldig rolig låt. Enn det var drill, ja. Skjønte du? For han er jo kjent som folk har drill-låt. Ja, ok, jeg ville sagt, for oss er han det. Egentlig. La oss snakke om musikkvideo, man. Det der er K.O.D.-musikkvideoen, hans. Du mente alle musikkvideoer der, da. Samme, bro, det er samme, hva heter det, effektene. Ikke samme effektene, det er samme effektene, men samme effektene. Ja, noen transitions var det, og sånn. Men det jeg likte med den her var den ene settingen, hvor han var midt imellom veldig mange planter og sånt. Oppe på sånn fjell, det var jævlig kult. Det skjønte jeg ikke helt, da. Det var bare sikkert liv med livmusen og sånt. Ja, men det var jævlig kul setting, da. Men ja, så det der var Dizzy Kurier. Hva mente dere om låta, folkens? Hæ? Kommenter det nede. Kommenter nede hva dere synes om låta. Kommenter nede hva vi skal rekke på neste gang. Og ja, folkens, da var det. Shoutout. Shoutout. Peace. Daddy care, stacks to spice it.